5000 bedrifter har nå svart på sitt kompetansebehov. NHO-sjef Kristin Skogen Lund, hva de viktigste funnene? Det vi ser at det fortsatt et ganske stort kompetansegap. 5 av 10 bedrifter melder om at de sliter med å få tak i den kompetansen de har behov for. Og så ser vi da at det som det samme fra i fjor at det fortsatt da fagarbeidere og ingeniører og teknologer som det størst mangel på. Og litt nytt av året at vi har også spurt bedriftene hva de syns om de lærekandidatene de får inn, og det jevnt over mye positivt, men de sier at de mangler praktiske ferdigheter i for stor grad når de kommer inn i læra. Og hva bør nå gjøres for å møte bedriftenes kompetansebehov? Dette handler jo om å klare å dimensjonere utdanningssystemet bedre. Det tror jeg man, der kan man med fordel ha tettere dialog med næringslivet. Det vanskelig å forutse kompetansebehov inn i fremtiden, men det noen ting vi vet, og det noen ting vi kan finjustere bedre enn vi klarer i dag. Og så tror jeg mye handler om å gjøre ungdommen oppmerksom på hva arbeidslivet faktisk etterspør. Det jo ikke alle som så godt klar over det. Kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen, hvordan vil regjeringen møte bedriftenes kompetansebehov? Jeg tror det aller viktigste å gi god informasjon til de elevene som skal velge utdanning, og si klart fra om hva Norge og arbeidslivet trenger, det det første. Det andre at jeg veldig opptatt at vi får fram at fagutdanning noe som blir etterspurt. Det har vært en sånn forestilling blant en del både ungdommer og foreldre om at fagutdanning det en usikker utdanningsvei. Hvert eneste år så sier bedriften at de trenger fagarbeidere innenfor en rekke forskjellige områder. Det tredje tingen at jeg veldig opptatt av at vi klarer å ruste elevene allerede fra tidlig barnsbena for å kunne ta for eksempel teknologifag. Og da vi nødt til å få opp resultatene våre i realfag, matematikk og naturfag da. Hva tenker du om i større grad tilpasse utdanningstilbudet til hva arbeids- og næringslivet etterspør? Vi skal levere en stortingsmelding om kvalitet i høyere utdanning i løpet av 2017, og en av de tingene som utgjør kvalitet at studietilbudet ditt relevant for arbeidslivet etterpå. Og det betyr at du har en forpliktelse som høyere utdanningsinstitusjon til å ha kontakt med arbeidslivet rundt, men den kontakten burde bli mye sterkere og mye bedre. Så mener jeg også at man må bli flinkere rundt omkring til å si at vet du hva, vi har 100 studieplasser her, mens næringslivet sier at vi trenger 100 studieplasser på et annet område i stedet, da må vi kanskje trekke ned 50 av dem og så heller bruke dem på en annen studie. Og jeg var veldig glad for at kunnskapsministeren var så tydelig på det i dag. Dette trenger vi mer av.